Hei, mitt navn er Kattekryp. I dag skal jeg vise dere hvordan man sminker seg med sminke din søster har lagt igjen i huset når hun har flyttet ut. La oss begynne. Her har vi en eller annen krem. Skal vi se. Hvis vi har den der da. Og så... det var veldig vanskelig å... her har vi en krem. Du ser ikke hva den heter. Jo da, du ser cirka. Hva den heter for noe derfra du er nå. En smooth sult. Maybelline New York. Ganske kjent merke. Har du kanskje hørt reklame på TV? Maybelline! Ja, den der reklame på TV. Jepp, det er akkurat den vi bruker. Når vi bruker Maybelline New York, tar vi litt grann på fingeren. Jeg har nå, ser du her, jeg har da litt grann av den på fingeren. Veldig greit. Vi kan ta litt mer, jeg har ikke tenkt så mye, for vi skal ha den bare ett sted på kroppen. Jo, nemlig i ansiktet, nærmere bestemt, leppene. Hvor? Sånn. Og litt på barten. Bart kan man ikke ha. Ja, sånn. Nå fikk leppene mine mye mer sånn... Det blir ikke så rød. Altså, det blir mye mer naturlig da, at den ikke er... Det ser ikke ut som det har med leppestift, liksom. Det ser ut som det... Sånn skal det være. Ok? Ja, bra. Bra. Når det er gjort, ta en strikk. Jeg har... dette er faktisk mine strikker, som jeg har kjøpt på en joker. Butikk. Yes, du tar det håret. Akkurat som du. Dette velger du helt selv hvordan du vil, men du fikk det bare håret ut av øynene. Eller øya, eller... Ja. Akkurat det samme som hvordan du sier øynene, for jeg har ikke mye å si. Da er håret vekk fra øya, så det neste vi gjør da, er ta for eksempel en sånn her. Denne her skulle vært mye mer skarp. Skulle vært mer tykk på den, men det er det ikke. Ok. Så må bare ta det på øya på den måten her. Og på den våte linjen. Det er det som er der. Det er bare å bruke det der. Så går alt superbra og superenkelt. På denne måten her. Du kan også ta det oppe på den andre linja. Det er litt vanskeligere. Jeg vet ikke om jeg greier det akkurat nå. Må jeg se om jeg ser. Ja, det gjør vi ikke. Er det da mye, du ser det mye tydeligere nå enn det du gjorde i start. Jeg tror jeg må ta litt mer på dette øyet her, fordi det ble borte med en gang. Veldig rart. Så, når du har gjort dette, kan du ta et eller annet fra sminkeskuffen, for eksempel et eller annet sånt. Jeg vet ikke om det er, de føltes veldig lett ut. Jeg håper det er noe igjen i noen av dem. Denne her var en som føltes tyngst ut. Så tar du noe sånt nå. Dette her er da en Volume Express Turbo Boost Mascara fra Maybelline New York, den også. Så, da er det bare å, det du gjør, at du bare tar øyepen, blunker, veldig bra. Da stakk den i øyet, prøv å ikke stikke den i øyet. Det gjør at du bare blunker. Så funker dette. Deretter tar du det andre øyevippen, jeg vet ikke om du må ta mer på det. Kanskje det kan funke å ta mer på. Tar du den andre etterpå, blunker. Og så er du ferdig med det, liksom. Yes.
Er det noe mer som ligger her borte? Nesespray. Det er sånt nå. Kanskje det er like langt hår. Så det er bare å la håret falle. Bare gå rundt sånn. Bare yes. Nei, jeg har på meg sminke. Går det bra her? Så... Altså, nå snakker jeg for dere jenter, ikke sant? Dere går til guttene når dere skal da sjekke opp gutta, ikke sant? Så kommer dere sånn... Hei. Jeg har på meg sminke. Hva skjer? Det er den beste sjekkereplikken ever. Jeg bare lover dere. Dere får alle på den måten. Og så bare tar dere... Og hvis dere ikke vil vise at dere har sminke, sånn som jeg akkurat nå, tatt dere et par solbriller, alt går suverent. Og akkurat den leppegraven, den tror jeg går vekk. Bare sånn liksom. Akkurat nå gjorde den ikke det. Nei, men det går bra. Så, yes, vi snakkes senere. Og peace ut.